Blade Optic 104, det er en ski i den helt nye Blade Optic-serien vår. Denne serien baserer seg på å kombinere det beste fra Blade-skiene våre med metallkonstruksjonen sammen med det aller beste fra Vision-serien vår, og det ender opp i en serie med kompromissløse, kjøresterke ski som er peppret med metall. Dette er en ski for deg som ønsker å kjøre fort, hardt og brutalt, samtidig som du kombinerer det med Lions lekende freestyle-DNA.